egoist, arrogant? Nei. Jeg spiser og søver så mye som mulig. Resten av tiden trener jeg knallhardt. Jeg springer, svetter, banner og skriker. Kjemper mot smertene. Jeg en 25-åring som aldri går på fest. Jeg trener. For hvem? For meg selv? For familien min? For Norge? Ja, for oss. Det var vanvittig deilig å være noen meter foran. Tune var det rett til Granåsen i Trondheim. 12 år gammel satte han ut for 90-metersbakken. Jeg tror jeg klarte å lande på 65 meter, så det var det som er persen min. Hvorfor slutta du? Nei, altså, jeg var ikke noen... Jeg var ikke, når jeg fikk på meg hoppski og sånn, så var ikke jeg noen racer til å hoppe. Jeg var ikke. Jeg drev med kombinert, og det var i langrennssporet jeg hadde styrken min. Ja, det var det konfirmasjonsgave jeg fikk hver. Og da var det året før det, så gikk jeg hovedlandstrener i skiskyting for første år. Og da klarte jeg å få meg en andre og tredje plass det første året jeg satsa i skiskyting. Så det, var jo, det kom jo veldig overraskende på. Da, så jeg gjorde jo bedre det året i skiskyting enn i langrenn. Ja. Og året etterpå, da gikk det vel litt dårligere. Da, for da traff ikke jeg så mye med eget tid der. Og raset litt nedover på lista, og så husker jeg noen uker etterpå så vant jeg hodelandstrenje i langrenn. Ja. Og når høsten kom da, så var det jo, da måtte man jo velge videregående skole, og da måtte man jo velge om man skulle fordype den en langrenn eller skiskyting, og da ble det jo langrenn, ja, ettersom jeg følte at jeg var sterkest i det, og det var det jeg ville holdt med akkurat da, så etter det så var det full fokus på langrenn. 15 år gammel flytter Petter hjemmefra for å gå på skigymnas. Først i Steinkjær, så i Meråker. Til skibygda kommer han som nybakt juniorverdensmester. Jeg kom opp der på sommeren og husker jeg fikk bank fra første starttak på sommeren der. Og det betydde mye, også, for da hadde jeg virkelig noe strekk med etter. Og det er jo det som liksom jeg følte. Det har vært litt grunn til suksessen min, at jeg liksom hele tiden har liksom søkt det miljøet der jeg har måttet ha strekt meg etter noen som er bedre enn meg. Og at jeg fikk trent meg blant annet og Frode, det betydde veldig mye. Samtidig så lærte jeg veldig, veldig mye av han. Ja. Rent konkurranseinstinkt som vi nesten ikke sett maken til. Altså, Bjørn Dæhlie har nok litt av det samme, men jeg tror Petter enda er i sånn måte faktisk. Det er fint å gå når det er så herlig vær. Petter er den nye stjerna i skisirkuset. Når du går og løper, liksom, og tar ut det helt ytterste, det synes jeg i hvert fall er jævlig godt etterpå når du har fått ut det. Du er ikke noe fornøyd når du kommer i mål og føler at du begynner å ha litt krefter igjen. Well,
every end. I saw a preacher man in cuffs, he taking money from the church. He stuffed his bank account with righteous dollar bills. But even still, I can't say much because I know we're all the same. Oh yes, we all seek out to satisfy those thrills. You know there ain't no rest for the wicked. Money don't grow on trees. We got bills to pay, we got mouths to feed. There ain't nothing in this world for free. I know we can't slow down, we can't hold back. Though you know we wish we could. I know there ain't no rest for the wicked until we close our eyes for good. Kom helt fram I fjor så måtte vi jo trekke oss på det punktet her, så vi har allerede lenger enn I fjor. Men vi har fått besøk av kleggen da. Jeg har ikke jobbet med meg, så jeg bør passe på litt, så ikke jeg blir med på alt halvkyldet jeg nevnte. Your money, not your life. If you try to make a move, I won't think twice. I told him you could have my cash, but first you know I gotta ask. What made you wanna live this kind of life? He said there ain't no rest for the wicked. Money don't grow on trees. I got bills to pay, I got mouths to feed. There ain't nothing in this world for free. I know I can't slow down, I can't hold back. Though you know I wish I could. He stuffed his bank account with righteous dollar bills. But even still, I can't say much because I know we're all the same. Oh yes, we all seek out to satisfy those thrills. You know there ain't.